Ser Gud annerledes på verden etter Jesu død på korset? Jeg vet ikke om du har stilt deg selv det spørsmålet, eller kanskje du aldri har tenkt på det spørsmålet. Grunnen til at jeg stiller det spørsmålet er fordi at jeg noen gang får et inntrykk av at mange kristne går rundt med et dobbelt gudsbilde. De ser på Gud i Det gamle testamentet som en Gud som var vred, en Gud som hadde kort lunte når det kom til synd, en Gud som nærmest bare søkte etter en anledning, minste feilgrep, som benyttet anledningen til å kunne bringe dom over mennesket. Så har du Gud i Det nye testamentet. Det er en Gud som har fått avløp for sin vrede. En Gud som er nådig og barmhjertig. Nærmest en Gud som har gått gjennom en eller annen personlighetsutvikling og fått bearbeidet sitt problem med sinnet, og som nå har blitt nådig og barmhjertig. Men Jakob 1,17 sier at hos Gud er det ingen skiftende skygge. Sagt med andre ord, Gud forandrer seg ikke. Han er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Den Gud vi leser om i den gamle pakt er fullstendig den samme Gud som vi leser om i den nye pakt. Mange har det bildet at Gud, kan man si, i Det nye testamentet, så har han blitt nådig, men i Det gamle testamentet, da var han en streng Gud. Det stemmer faktisk ikke med hva Bibelen sier, for faktisk Bibelen sier i 2. Mosebok 34,6, så står det at Gud, han er en Gud som er rik på nåde, han er rik på miskunnhet, det står faktisk at han er sen til vrede. Lignende vers vil du finne mange steder i Det gamle testamentet, hvor det står at Gud er en nådig Gud, rik på miskunn, rik på trofasthet, sent til vrede, at han er en Gud som tilgir synd, en Gud som leger alle dine sykdommer. Mange sånne vers vil du finne gjennom hele Det gamle testamentet. Faktisk, det vers som jeg håper de aller fleste mennesker, kristne, kjenner til, Johannes 3,16, det er faktisk skrevet under den gamle pakt. For således elsket Gud verden at han ga sin sønn den eneste, for at enhver som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Det var skrevet, det er faktisk et vers som var skrevet under den gamle pakt. Eller vil si, Johannes, han skrev det vel etter, men det var før Jesu døde oppstandelse. Faktisk så bestemte Gud seg under den gamle pakt for å sende Jesus til å dø på et kors for oss. Det var faktisk under det vi vil kalle den gamle pakt, at Gud tog initiativet til å gi det mest dyrebare han hadde, sin egen sønn, til å dø og bli torturert på et kors for din og min sønn. Det var under den gamle pakt. På grunn av at Jesus døde, på grunn av at Jesus sonet verdens synd, så vet vi, så har vi nå en ny pakt. Gud er den samme, men det som har blitt forandret, det er menneskets avtale med Gud. I Det gamle testamentet så ser vi at Gud tilga synd. Men Gud hadde fellesskap med mennesket også i Det gamle testamentet. Men man ser at et fellesskap med Gud i Det gamle testamentet, det var basert på bestemte offringer, det var basert på bud og regler. Det var vanskelig å kunne ha et fellesskap med Gud i Det gamle testamentet. Derfor leser vi i Hebreerbrevet at ja, men det var ikke en optimal pakt. Hebreerbrevet taler om at Jesus kom og innstiftet en ny pakt som var bygd på bedre løfter. I Det gamle testamentet, ja, så tilga Gud synd. Men syndens problem ble ikke fjernet. Det vil si at vi kunne bli tilgitt for vår synd på mandag, men på tirsdag så hadde vi rotet det til igjen, og så måtte nye offringer til, og så kom vi inn i en evig rundgang, hvor fellesskap med Gud nesten heller førte til fordømmelse enn til frihet. Når Jesus kom og døde på korset, så sonet han for all verdens synd, både den synd som var begått, og den synd som i fremtiden kom til å bli gjort. Det betyr at den nye avtalen som Gud ønsker å inngå med deg, den er basert på at alle dine feilgrep, selv alle de feilgrep som ligger i din fremtid, de vil bli fjernet. Derfor kunne Jesus si at den som sønnen setter fri, han blir virkelig fri.
Fordi at hans feilgrep, hans synd, de ting som skiller han fra Gud, de vil bli fullstendig fjernet for evig og for alltid. Gud er den samme, men Guds avtale, Guds pakt med mennesket, den er forskjellig. Når man taler om en gammel og en ny pakt, så vet vi at en pakt, det er jo noe som på en måte, vi har blitt tilbudt en pakt. Det betyr ikke nødvendigvis at alle mennesker har del i den pakten. Jesus, han kom og sonet all verdens synd. Han gjorde det mulig for hvem som helst å kunne få sin synd tilgitt. Det betyr ikke nødvendigvis at alle mennesker vil komme til himmelen av den grunn. Nei, fordi at det står at for så høyt elsker Gud verden, at han ga sin sønn for at enhver som tror på ham skal få evig liv. Gud, han tilbyr oss i dag en ny og bedre pakt enn den pakt vi leser om i det gamle testamentet. Gud, han er den samme, men nå tilbyr han en ny avtale, en ny løsning når det kommer til vår relasjon til han. En løsning hvor ikke kun vår synd blir tilgitt, men hvor vår synd blir fullstendig fjernet. Men for å få del i den pakt, så må du, kan man si, akseptere den pakt. For å få del av den pakt, så må du tro på Jesus. Det er det, for så høyt elsker Gud verden, at hver den som tror på ham skal få evig liv. Johannes 1,12 er det vel som sier at alle de som tog imot ham, ga han rett til å bli Guds barn. De som ikke ønsker å ha del i denne pakt, for Gud, for de, så er det akkurat det samme om de lever i den gamle pakt eller nye pakt. Det spiller ikke noen rolle, fordi at de har ikke noe pakt, de har ikke noe avtale med Gud. Du har først en avtale med Gud når du har vært villig til å inngå en pakt med Gud. Derfor leser vi i Johannes 3,36, et vers som kanskje ikke like mange kjenner, hvor det står at den som er lydig mot sønnen, han har livet. Den som tror på sønnen, han har allerede livet. Han får det tilbudt her og nå. Men så står det at den som er ulydig mot sønnen, det står at Guds vrede er og blir over han. Om du ikke har sagt ja til den pakt, den avtale som Gud tilbyr deg, så er det fullstendig likegyldig om du er under den gamle pakt eller om du er under den nye pakt. Om ikke du har sagt ja til den avtale som Jesus tilveiebrakte på korset, så er det fullstendig likegyldig. Guds forhold til deg er ikke forandret, fordi at Guds forhold til deg, det forandres kun når du tar imot den pakt, den avtale som han ønsker å inngå med deg. Det betyr ikke at Gud hater verden, fordi at husk, det var i det gamle testamentet at Gud sa, at det står, for således elsket Gud verden. Husk, det var i det gamle testamentet at Gud tog initiativet til å sende Jesus til å dø på kors, sånn at en ny avtale kunne bli opprettet. Det gjorde Gud under den gamle pakt, men det er helt riktig, når vi leser den gamle pakt, så ser vi at Gud, han er en Gud som er alvorlig vred når det kommer til synd. Og det leser vi også i det nye testamentet. Hvis ikke du har fått med deg at Gud dømmer synd i det nye testamentet, så har du ikke lest det nye testamentet godt nok, fordi at det nye testamentet har mange eksempler på hvordan Gud fortsatt dømmer mennesker over deres synd. Et eksempel på det er Ananias og Safira. Ananias og Safira, de døde. Herodes, når han opphøyde seg selv som Gud, så står det at en Herrens engel slo han, sånn at han døde. Vi leser i Paulus tale i Korinterbrevet og i Timoteus om mennesker som ble overlatt til Satan. Jeg vet ikke helt og fullt hva det innebærer, hva som ligger i det, men jeg forstår at det ikke er positivt. For at deres kjød skulle ødelegges, står det, men at deres ånd skulle frelses. Vi leser i Johannes åpenbaring, så leser vi at Jesus sender et brev til 7 forskjellige menigheter, som jeg tror faktisk var
7 reelle menigheter som fikk et brev. Der leser vi om en profetinne, hvor Jesus selv sier at «jeg kastet opp på sjukesenga». Hvor Jesus selv faktisk sier at hennes barn, at de døde av pest, at han ville slå dem med pest. Så helt klart, Bibelen taler veldig tydelig i det Nye Testamentet om at Gud stadigvæk dømmer mennesket over synd. Det betyr ikke at Gud ikke kommer til å dømme, håper jeg, med denne verdens ende. Det kommer til å være en verdensdom hvor de som har unnflydd dom i dette livet vil få den straff som de fortjener. Men mitt poeng er at Gud, han er den samme. Det som har forandret seg er at nå tilbyr han mennesket en ny og bedre avtale. Gud ønsker ikke å dømme mennesket. Gud har ikke behag i å dømme mennesket. Gud ønsker å frelse. Det var derfor Gud sendte Jesus. Gud sendte ikke Jesus for å dømme, men han sendte Jesus fordi han ønsker å frelse verden. Han ønsker ikke å bringe dom, og fordi han ikke ønsker å bringe dom, så tilveiebrakte han en mulighet hvor vi kan få all vår synd fjernet, sånn at ikke det lenger er noe grunn til dom. Derfor står det i Johannes brev at den som tar imot, den som tror på sønnen, han kommer ikke for dommen. Hvorfor? Fordi at all hans synd er fjernet. Gud er den samme i den gamle og det nye testamentet. Det samme Gud vi tjener. Gud er ikke schizofren. Gud har ikke gått gjennom en eller annen personlighetsutvikling. Gud, hos han så er det ingen skiftende skygge. Men etter Jesu død og oppstandelse, så tilbyr han mennesket en ny og bedre avtale. Hvis du sier ja til den avtalen, så får du del i livet. Hvis ikke du sier ja til den avtalen, så er du faktisk fortsatt under Guds vrede. Så spiller det egentlig ikke noen rolle for deg om du døde før korset eller om du døde etter korset. Fordi at du har ikke vært villig til å inngå en avtale med Gud. Jeg vil be deg, hvis ikke du har inngått en avtale med Gud, hvis ikke du har sagt ja til den frelsesgave som Gud gir deg, så vil jeg be deg på det aller sterkeste, si ja til den i dag, få all din synd fjernet, utslettet. Ser Gud annerledes på verden etter Jesu død og oppstandelse på korset? Ja, hvis du har sagt ja til den avtale som han ønsker å inngå med deg. Hvis du har sagt ja til pakten, så ser han veldig annerledes på deg enn det han så på mennesket i den gamle pakt. Hvis ikke du har sagt ja til avtalen, så ser ikke Gud annerledes. Da ser Gud fortsatt på deg på samme måte som han så på mennesket under den gamle pakt. Derfor er det så alvorlig at vi sier ja til Jesus så fort som mulig. At vi ikke drøyer det, men at vi sier ja til Jesus i dag og kommer inn under nåden. Det er først når vi sier ja til pakten at vi kommer inn under Guds nåde. Gud har alltid vært nådig, Gud har alltid vært rik på miskunn, men det er først når vi aksepterer den pakt som han tilbyr oss, at vi får del i Guds kjærlighet, at vi får oppleve Guds kjærlighet. Ja, Gud elsker oss, han hater ikke verden. Det er derfor han tilveiebrakte frelse. Men det er først når mennesket tar imot den frelsesgave han tilbyr, det er først da de får nyte godt av den frelse han tilbyr.